Milsec er en totalleverandør av sikkerhetskonsepter. Vi skaper trygge rom for mennesker å ferdes i. Det rommet, det kan være det rommet vi står i nå, det kan være en hel bygning, det kan være en bil, det kan være en båt eller et uteareale. Det meg selv gjør for oss er jo at de søker markedet etter anbudskonkurranser og gjør jobben for oss. Jeg ville nok absolutt anbefalt meg selv, fordi at vi ser at det er en tjeneste som sparer oss for veldig mye tid i form av leting etter anbud på nettet. Det fungerer, og det gir den informasjonen jeg ber om, og det er ikke noe trøbbel med det.